Hallo og velkommen til episode 12 av Hildurs Pixelart. I dag bygger vi en veldig, veldig liten pixelart. Den tar ikke så veldig lang tid. Og det er for så vidt greit, fordi at jeg har vært i enda mer hæs, og jeg plages litt med hostanfall. Så det er jo fint. Så det jeg oppdaget etter hvert, at det var kanskje ikke så lurt å ordne en kakemann akkurat der, fordi at han er rettet med en annen kakemann. Men det får bare være sånn. Det går fint. Tror dere ikke det? Han er veldig søt, synes jeg. Og hvis dere ser på den ene hans høyre skinn etter hvert, nå når jeg putter en glowstone, så skjer det ting bortpå her. Det er nemlig is som smelter under der rosa sand. Så jeg bare, hva er det her? Kanskje jeg glemte å putte dem inn, liksom? Og så flyger jeg bort. Og så, når jeg kommer tilbake igjen, så er det ennå en som har forsvunnet. Så det var da jeg skjønte at, åja, det er fordi at det var is under, selvfølgelig. Wow, wow. At jeg ikke skjønte det i sted, liksom. Så her er kakemannen. Han ser veldig søt ut, som sagt. Han er fin. Dere ser også, jeg har gjort forandringer på kransen. Den, jeg lurer på om det var Sigurd som skrev at det var en god idé å bruke løv i stedet for ull. Så jeg tok et lag med ull først, og så et lag med løv over. Sånn litt forskjellige type løv og sånne. Så jeg syntes det ble ganske greit. Så her er kartet, og her er meg. Og ja, den ble ikke så veldig stor, men alle pikseler da. Trenger ikke å være stor. Så dere får takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!